Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til åpningsfest. Kjære foreldre, kjære lærere og ikke minst alle elever. Gratulerer til oss alle med ny og fantastisk skole. Dette er en gledens dag, dere. Bekkestø skole sto ferdig i 1968, og for noen år siden så feiret vi et 50-årsjubileum. Skolen har siden den gang blitt oppgradert, og nå har vi fått en skikkelig kapasitetsutvidelse. To oppgraderte bygg og et helt flunkende nyttighet. Alt er knyttet sammen til en enhet, en skole for fremtiden. Skolebygget, det er viktig det. Men det er innholdet i skolen som er det viktigste, og det er menneskene som utgjør forskjellen. Hvordan vi legger til rette for læring, og hvordan vi samhandler, alle vi voksne som er her på skolen, sammen med dere elever og foreldre. Og dette, dere, det er ikke min skole. Dette er ikke lærernes skole. Dette er ikke bare elevenes skole. Dette er nemlig vår skole. En skole som vi er stolte av, en skole vi tar godt vare på, og ikke minst en skole vi er glad og føler oss hjemme i. Vi i formannskapet, dere, var her for to uker siden på befaring, og alle ble vi kjempebegeistret for hva vi så og hva vi hørte. Og sammen har vi en visjon i kommunen vår som heter «Sammen skaper vi fremtiden», med vekt på mangfold, raushet og bærekraft. Takk for det solide arbeidet lærere og lederskap gjør hver eneste dag, og gratulerer med flott ny ungdomsskole. Tusen takk. Men så var bygget endelig klart. Med noe gammelt, men mest nytt. Nye lukter, nye møbler, nytt utstyr og nye klasserom.
Brått glemte vi alt om skolebussen, gamle elendige klasserom, og at vi knapt hadde sett andre elever på over 2 år. Det føltes riktig og normalt. Og vi som har vært ungdom under pandemien trenger mest av alt litt normalitet nå. Jeg er veldig takknemlig for at vi i 10. klasse, som snart skal gå videre i skoleløpet, får anledning til å føle på et fellesskap og faktisk gå på en skole som vi kan kalle vår. Jeg håper at denne skolen skal få lov til å være full av liv, også utenom skoletiden. Jeg håper at Bekkestua ungdomsskole skal være et samlingspunkt for elever, men også for andre i nærmere vårt. På samme lag. Tusen takk til dere!